Her har vi i hvert fall Tønsberg til høyre for oss nå. Det det ingen tvil om. Jeg ser med Slottsfjellet da, som byens landemerker ble reist til Tønsbergs tusenårsjubileum i 1888, og hvert år så er det Slottsfjellfestival og middelalderfestival på Slottsfjellet. Her er det også veldig vakkert og trivelig om sommeren. På høyre side så ser vi det nye landemerket i Tønsberg, nemlig Færder videregående skole. Verdens nyeste og beste videregående skole. Vi følger de som jobber der. Den åpnet til skolestart august 2014. Det andre sier det der. Det jeg helt sikker på det. Det er veldig kort over her. Da tror jeg vi bare kjører mot Frekstad. Forlater vi Vestfold, og så går vi inn i Østfold for første gang på denne turen.